tog ur einar grein til en mann som heter Will Kinney. Til mong ser vi kommande år eller titlar som finnast annarkort skeiferir eller i kombinasjonen av skeiferun og i King James-bibeln. År som menneskesoneren finst 49 ganga 4 ferir. Sonur Guds, nei, år som menneskesoneren finst 49 ferir. Ja, 49 ferir. Til 6 ganga 6. Sonur Guds finst 49 etla 6 ganga 6 ferir under Nye testamentet. Hin mest høye, hin hakste, finst 49 ferir òsne, i King James-bibelene. Jesus Krist finst 196 ferir, som 49 ganga 4. Ja. Og til helt annor tøl og til kritiska teksten. Guds år finst 49 ferir, og til òsne annor tøl og til kritiska teksten. Min hot elska I sonur, my beloved son, finst 6 ferir. Og her i Bibelen Tjadal og Victor, her stender ofta at det stender hot elska I sonur, så stender utvalde. Sonur min utvalde. Men King James stender my beloved son, 6 ferir. Det retta. Skriva stendur finst 33 ferir, til 6 ganga 9 ferir. 6 ganga 9, 33. Og i Nye testamentet. Fyrstefødde finst 6 ferir. Kongadømme Guds finst 70 ferir. Høyla I anden finst 6 ferir i King James-bibelen. The Holy Spirit. Holy Ghost til et annet tal. Til nøkker 50 ferir alltid. Church, altså kyrkja finst 76 ferir. Til annor tøl og i til kritiska teksten. 76 11 ganga 6. Tilbearar finst 6 ferir. Jerusalem finst 144 ferir. Og i textus receptus. Til 21 ganga 6. Og til atter annor tøl og i til kritiska teksten. Som teksten underliggjande Dal og Victor. Tøy at tøyr uteletta Jerusalem og Lukas 2:42, 24:24 og i gjerningen av apostlene 18:21. Og bæra ta og i 1. Johannesbrev 5:6 vi kjemur titelen for Jesus Krist som åre vi stauren og 4:6. Altså året vi stauren og the word vi den stauren dobbelt ved. Det kommer 4 bare 6 i King James Nye testamentet. Så at her det helt grått til å holde komna året, ikke til å skrive I året. Til å holde komna året. Det finnes det I Johannes 8:8, tror jeg ferir. Det finnes det I Johannes 8:14, øyne fyr. Det finnes det I 1. Johannesbrev 8:8, øyne fyr. Og det finnes det I 1. Johannesbrev 5:6, øyne fyr. Og det finnes det I åpenberingen 9:13, øyne fyr. Og det gjør vi til sammans 6 ferir. Til å holde komna året, altså Jesus Guds år, til et navn for den livande personen. Jesus ikke til å skrive I året. Til høylagt Guds år, men et navn til Jesus året, men det ikke til å skrive I året. Til å holde komna. Ja.
Ikke øynans kommer firebrygte eller uttrykket året da det refererer til Herren Jesus Krist fire tjejferer ta i 1. Johannes brev 5 tjej inkludera men øysene og i 1. epistel Johannes sjálvun kommer uttrykket hologos til grekst det merker året det kommer fire akkurat tjejferer og i 1. Johannes brev men bara ta du hever 1. Johannes brev 5 tjej vi Sørst du? Jesus som ta i holdt komne året kommer for tjejferer og i Nya Testamentet bare ta du hever 1. Johannes brev 5 tjej vi og innanfor 1. Johannes brev skjolt hever du tjejferer hetta firebrygde hologos merker the logos merker året the word hologos året det kommer for tjejferer og i 1. Johannes brev. Men bare hvis du 1. Johannes brev 5 tjejer vi. Her har du dobbelt tegn. Som trykker øynekvann som vet at Guds år fullkomlig og høylagt. Inspirera og God har lagt disse tingene inn i sitt år. Og du King James tøyerne har ikke sitt i rockna. Nei. Tar ikke sitt i talt og på en at de må kunna døyles til seg. Vet du hva? God du gjør alt dette her. Men alt dette her pregg for honom som vet at King James-bibelen en fullkommen bok. Alle disse tingene les for dere her om alle disse tingene som kommer for og i tølen som kommer bøydes til seg. Det pregg var for honom som har nekka skil i høtten i overhøver at det en fullkommen bok. Og bare det mangler øyne for eller at hvis det andre tøl, så ganger det ikke opp. Og så kan han ikke bøydes til seg, men så det bare en bok. Det det som bøkene til Dahl og Victor Tver bøker. King James-bibelen tan høylige bøkken, The Holy Bible. Biblia merkebok av griskun. Holy Bible, den høylige boken. Halleluja. Altså, det fantastisk. Jeg leser det akkurat nå. Jeg måtte lukka som før jøkken etter. Hologos kjem fyrir tjejferer og i 1. Johannes brev øysene. Men bare hvis du har 1. Johannes brev 5 tjej vi. Pluss til så kommer året til å holde kommende året fire tjejferer og i Nya Testamentet. Men bare hvis du har 1. Johannes brev 5 tjej vi. Fantastisk, halleluja. Så at men jeg var ikke med alt forstandet til, men det som vi snakket om her, det var til at hvis du 1. Johannes brev 5 tjej det mest avloppende verset i Bibelen. Det sier at det ikke er vera, det sier at det fabrikera, bla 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 bla. Det det slett ikke. Det er sitera og varst. Helt atter til art 200 Men hvor det vil så avloppe, det så viktig vers. Det bare tog. Men det øyre være her. Det annars ganger Guds matematikk går ikke opp. Det god det lagt en matematikk inn i sitt år. Man ser det. Og som om året bare kommer 4-6 ferier, og hologos bare kommer, så hologos østen bare kommer 4-6 ferier, og i 1. Johannes brev. Men sjálvandi skal det komme 4 ferier. Hikk, 1. Johannes brev 5 tjej, det verset som dere vilja kløype ut ur Guds året, det øyre å være her, det må være her, det vurst Guds år. Støylet? Altså, case closed, som man sier. Case closed. Bjørst ikke at trætas til å diskutera og godja og ulla og standa høtten og hvis hese doktorene hava James White og alle tøyr hava hoat
skreja sig. De kan bara skreja sig själva sundur hvis de vilja. Ja, men vit som trygg var god och vita att han öarna han har givit sitt år fullkomligt till inte bli veck. Kvar boka är det? Du tar inte lycka. Kvar boka, ja vet du inte, ja. Det vurst King James Bibeln. Till hon fullkommen. Du kan präkva det vid matematik. Matematik. Ja. Alltså det är dåligt. Boja. Ja. Her en liten liste av tøymon som bardust fyre ekta høytena, ekta løykan av versen, første Hansbrev 5:6. Cyprian, 230 etter Krist. Athanasius, 330 etter Krist. Legg mest til 230 etter Krist. Her finner du skrifter som vidger at her var en strøy i kyrkjene, og her var en som et Cyprian som varde det. Ja, så til funnes ta. Hvor har det funnes krefter i kyrkjene som har vilja finne det ut? Tog at kyrkjene var kalt og frafallen. Og så har antikristliga krefter røst seg opp, og Satan hos deg at han fyrir det. Men vi kunne bara vi en halvblundande eia bara hitja på det, bara vi telja upp, ikke? Ta i vusta vera. Og vi kunne suttja så tingene bara vi hitja i King James Bibelen. Plutselig ikke for å greva nere i Egyptalandet. Vi har en trillebør, greva her, må du for å finne noe manuskript i det. Nei, hitja bara i bautjena. Ikke? Her, 8, 2, 3. Man skal bare då telle på tjej. Og då råkner sin tur. 24, ja, det er tjej ganger tjej. Hikk, det er fullkommen. Og så er. Priscillian, 345 etter Krist, han var det ta. Og Jerom, og i 420 etter Krist. Fulgentius, 65 alt. Cassiodorus, Isidor fra Seville, Jakob fra Edessa, Thomas Aquinas, John Wycliffe, Desiderius Erasmus, Stefanus, Lopez de Zuniga, John Calvin, Theodor Beza, Cipriano de Valera, John Owen, Francis Turretin, John Wesley, John Gill, Matthew Henry, Andrew Fuller, Thomas F. Middleton. Ja. Han gjør en liste av lærdom sånn månen som har vært at det har vært skjer. Halleluja. Amen. Oi, det er trett. Ikke tykkerne sier, men ta inn og føreska King James tøyd år for år. Og her som word stendt ved stauren, her det skriver ved stauren. Her som Holy Spirit stendt ved stauren, her stendt det ved stauren. Onko du stender Holy ved lutlun og Spirit ved stauren, jeg har bare gjort akkurat som det stender slavest til stauren på bautsna. Og så har vi haft en gåen rattlesare, som har haft okkur program som telur. Han har haft en PDF vid til enska King James teksten og en PDF til føreska King James teksten. Det arbeidet vi et halvt år. Det siste halvt år var nesten bare sånne opptellingar. Jeg kom med tankar om år og titlar. Jeg ber han løyta på hetta Jesus Kristus, hin mest høye og halde anden og alt det forskjellige. Og om det var lykka. Det var det? Ja.
Tog kan man ståla på. Vet du vad? Jag har sagt det så ofta att Guds att allt som riggar i enska King James, all matematiken som går upp och i en fullkomna ånd. Den matematiken går också fullt upp i en fullkomna ånd i förska King James. Hon bara akkurat lika så. Og tog fyrir mun i hjärsta kan hon ikke være annet enn lika høylav. Guds fingramerke her og det her og Så du Guds spottelig lortende klodde, gakk der bort fra meg ljötlian jeg ta. Ljötlian. Og ta. Ja. Halleluja. Virkelig døyligt. Og ta. Vorst du at jeg kjenner King James tryggvante folk? King James Bible Believers. Det en bokstavlig trygg på Guds år. Det aller fleste som jeg kjenner, som jeg har hørt, lust etter å se, til at det trygg var Guds år bokstavlig. Og takk at det for fullt. Og lytte av det. Det lytte av Bibelene. 100%. Og til ingen annar bølgur i verene som sier vit heva Bibelene 100% til ingen feiler i enn de som brukar King James. Du finner ongan NASB only bulk. Du finner ongan NIV only bulk. Du finner ongan ESV only bulk. Som sier, jeg har gått så år her, så sier Herren, her er ikke feiler og hva skal jeg lese for der? Det som jeg leser for det her, utan feil til, ikke korruptere altså. Det varvått, det rønt, det ekta. Det bare det som bruker King James, som kunne si det, som tårer si det, og som sier det. Du sørste ångeresten. Og det som jeg kjenner, det som jeg også har samband vi, det som jeg kjenner deg, det ikke, det så godt som omgang til bæra teori, altså trattnaver du vorst. Jo, de vita, de kjenner Guds ord, de kjenner søvna, og de doa forsværa Guds ord. Men det som de aller fleste som jeg kjenner, øyne gjør, det at de salarvennarer, de gøtu-evangelister, de street preachers, både i Amerika, Danmark og Ærestane, og Filippinen og alle stedene. Finner du en King James only kyrkjo, så de ekstremt brennande. Trygg var Guds åre 100%. Ongen slingur valsen, ongen sluppur, ongen ive. Ongen slappsvansar ruja nokens leie. Null. Det eksisterar ikke. Ja, og Jan, altså Luigi, det ikke en gauar kyrkjo, det ikke det som god vil, det ikke det som et øya, hva får det til styrkene fra, hva får det til sannføringene fra, hun kommer ur bøgen til å lese. Høyla i anden og det sannløygans ande, og han kviler tog sterkast iver. Han kviler tog sterkast iver. Tog bøgene som fullkomlig klokkerøyn og i hverjen år, hverjen punkt i allan veien i jøkkenen. Det sier ikke alt. Jeg hørte om omkring grøyngar predikant som har predikat negvar, og han har bare brukt King James, og veldig salvelse fyllt i honom. Og så skiftet han til en moderne bibel. Salvelse for av honom, ånden ble grødder, ånden under hent og iver høver.
0, så får han atter til King James. Tar største og besto, ikke egentlig største, men tar besto, creation science pratikomennir og lærerne som ikke henne, tar bruker King James. Tar besto grøyngar pratikomennir som jeg nekkan kjent, tar bruker King James. Tar besto bibli og lærerne, tar bruker så godt som alle King James. Og det nekkar staurur talare opptjøkken tøyina, og òsni nudjar tøy, som nekka verilig gavur. Så brukar han King James. Ja. Det som jeg sier. Og du skilja kvui, ja, men det har vi bautjena gjerra. Det har vi sjálva bautjena gjerra. Ja. Og eina visshøyd, du fart eina visshøyd, eina styrke, og eina visshøyd, som sier der, at ingen andre balkur, og i verden sier, at vi tar eina feila fruja bibel. Öll annor sier, ja, man vet ikke. Jo, det trygg på uiblåst frumhandrit, og heter kopier, man vet ikke, ja, tar lærdo, tar vita bedre. Hatt det som brukar alla era bibler sier hatta. Og vet du hva? Det passar tar bibler. Det så som så, og det sier det själv. Men det som brukar King James, det sier ikke hatta. Det sier, vi tar biblerna, og vi vet det. Vi behöver ikke spyrja nekran om øynesta setning av biblerna. Vi tar alt Guds fullkomna råd fra permo i permo. Og så det gjev der fast under bøynene, andlesa, og kvart alla lærespurningar, veist du. Lærespurningar og ditten og datten som vi halda og lære og hugsa og vite om god, og vite om okkur sjálv, og vite om allheimen, om allting. Det finner vi ikke fram til en panelfunde. Det finner vi ikke fram til vi har sett okkur at fundera og hugsa, og lesa bøker, og færa skola, og ditten og datten, i røver ikke. Hvordan lærer vi nekka fra gode? Jo, til i tjøkken bøyplene. Må vi så lære grekst og hebraisk for å kunne lese bøyplene? Nei, du er betur. Det skal bare du engst. King James, 1611, gjør så vel, på en framann. Jeg ståler slett ikke på mine evner at røa og hugsa min mentala kapasitet og alt dette her to gauast bannar over han som sitter og alle sitter og holdt men sikna over han som sitter og alle sitter herran jeg sitter med alle det herran og kanskje oi einar diskusjon eller einar tåtoan så alltså slett ikke så rævlig vel skåren for tungbanden i røver. Sånn det klotrot å ta i tåse. Men jeg kjenner til at Guds salvelse kommer ångt i meg, og tåse som jeg ikke kan tåse. Jeg har hørt mange innslå her som jeg har talt, og jeg har en annan tøyma, og altså, jeg lurer etter det, og jeg må bare si, at her slett ikke er. Hva søren hatt det kom fra? Men jeg vet det. Jeg kom inn og innak her. Jeg vet hva det er. Det er Guds salving. Og hun kommer ved kvørst, og ikke ved kvørst. Og ta jeg hugsi om en spurning, så ofta at man blir spurt akkurat, du vet, og så blir man kravt rundt svær bare her og ta, og det er ikke alltid man vet alt. Jeg vet ikke alt. Jeg tror ikke sværa for ødlun. Men rævlig ofta hvis jeg blir spurt, så hvis
hvis jeg hukser det, og i øyn eller tvær dager, og gengjur bie og hukse, og lese det atter og atter, og hukse det, og samanbere vi andre vers, andre avsnitt, og i Bibelen, og hukse det, og vi det opp mot hver øren. Hvor hetta rett? Hvor hetta betre? Jeg vet det er betre. Jeg do bare ikke alltid si hvor, men jeg vet det er betre. Og man hever kanskje onker argumenter av iverborren, men det er kanskje ikke noe djup på denne veien. Men gongen du huksar og blir knappelig så, her er det. Her er hundren begriven. Her er det. Det har vi ofta vært utfyrir. Og man føler det. Hatt av det. Og man føler at her er det ordentlig tungt. Ta viar, til sikkert, hatt det godt argument. Og et godt svær. Ofta er det også sånn når man har hørt nekvar gauar lærare jøkken tøyina, og man doer nokkur argumenter, man doer svære for nokkur ting, og man har også hørt av lutsendra griskun og okkurst år, du vet, homogenes, jeg har hørt at her, til å si genes, til herfra kommer genetisk, a generera til at generera nakka gong, til at gita, to beget, til lukka som fra norsdanen av, til fra nullpunkten og opp, fra nullpunkten og opp, til halt nere av botten, og til det fyrsta, til stiv nummer 8, til homogenes, til øyn gittne. Og så er du ta inn og heve Guds fullkomne bøk, og her stender only begotten. Så pjøves det ikke at du har grikst. Jeg pjøver ikke at du har grikst. Jeg skal bare du engst. Jeg vet at King James Bibelen er perfekt. Jeg vet at det er 1.50. Og min ande og mitt hjerte ber meg vittnesbord om det. Og så har man hukta seg nere nøyta. Og man sier at det er så. Det er en lysande. Tog at King James Bibelen er Jesus. Nek mer enn hinnar. Her er ingen slupper ui. Her er ingen falskur tøvne nekrastan. Her er ingen falslæra nekrastan. Ongastan. Fyra Peter 3:8, han var røstur av andan. Mika 5:8-2, lærer døy, Mika 5:8-2, og King James er Mika 2. Her er det, his goings forth are from of old, from everlasting. Han er fra evlagan. Ikke hans er oppruna, han hever ongan oppruna, og han er ongan byrjan. Ikke fra lengst igjen, nøy, his goings forth, ta han for i gang, ta han byrja gjer om seg, ta han tever fra evlagan. Ja. Nå alt som King James Bibelen lærer er rett. Og hon er vært høgt imot, doka, hon er ikke brottna. Hon er ikke motprekva, hon er ikke, du vet, våren til åndsje. Hon er ikke blind til støv, hon er ikke forsvunnen, hon er bare blind større. Inntil hon og det nå bare er fjallig opp om atlar bøker. Altså, hon er Biblian. Hon er Biblian. Ikke bare, King James er ikke en bibelversjon. King James er Biblian. Tøy betur hefur god givet okkur anna perfekta bibel. Gamla testamenti og Nýja testamenti samla i øynar bók. Så sier jeg der, ja, men du finner ikke handrit av griskon komplett, her som hvert år samsværer vi hvert år i Nýja testamenten og i King James. Nå, det var jo vel. Men det er at du finner ikke.
einstakt Nya testamentet og i einar bok fra år 200. Du finner et hav av rutlun, og der aller fleste av dem er halvmorleier. Du finner bare noe verst, og en så jo her, tar måtte petta det saman. Ta vita vi død. Det vil si at det tar av lukka som ut fra ötlun som der heva, så har der lagt det saman, sett det saman, du vorst. Og ivervia det, og hukt etter tøyingun, gamlun tøyingun og øren malen, og ivervia det, og rønsa det. Og så kommer bautjen fram. Ja. Og hun er perfekt. Takk og lov. Amen. Så som sier at det er moderne og Bibelen er, ter pregva Jesus Kristi goddomløyga lukkavel som King James sier det. Men legg merke til at tar færa så latt setningarna. Tar skulle tog en setning, og det er bara, du varst, tar tog det bara, det som tar her i munnen, altså. Men så løys, så halde jeg skal si at her. Men så løys, så... Nei, her halde jeg at jeg spennende iver møten, du varst. Her halde jeg, altså, du varst, tar kunne godt skriva Kristus, eller god, og skriva Kristus fyrir god, og god fyrir Kristus, og han fyrir Jesus, og alt. Tar av ikke fast grunderlig under seg akkurat vi åren, og altså årene, dup. Det varst. Men legg meg ikke til at vi King James-bibelen, her har du lagt og puslespel lukka som vi manuskriptbråten og alt, og det var hette textus receptus. Hetta årene tja gode. Og her som god stendur, her stendur god. Her som han stendur, her stendur han. Her som Kristus stendur, her stendur Kristus. Her som Herren Jesus Kristus stendur, her stendur Herren Jesus Kristus. Her som Jesus Kristus stendur, her stendur Jesus Kristus. Som prinsipp så brøyder der ikke. Det vil si at tar tryggver med en avvisen grunderleie av manuskripten, og det er ikke småbagateller av manuskripten. 5600. Handrit underliggande for textus receptus. Og det er gamla tøyingar av textus receptus. Det er ofta nevnt det. Som attor stola og fenga årene, dup, akkurat hes i årene. For Timotheus 3:16 stendur god, eller stendur han, og her stendur god. Ja, ikke han. Her er det akkurat vi tog at god av griskun øyde theos, og tar stitte alt i theos, tar stitte da vi øyne, altså så thottene da ljaue, og så en esse. Bare 2 bokstaver. Og her er det at det er thotten ljaue, eller fyseljaue, det er en krulle inn i oi, det er en rundring ved en krulle inn i oi. Hvis han krullen ble vekk, det ser ut som en rundring ved en krulle inn i oi, og så kommer det sort akkurat som å seta tegn, at han har. Men hvis krullen blir vekk, så ser det ut som han som, og en stitting av tog av griskorna. Og tar der brøyda god som var oppenbæra over, eller god var oppenbæra over, eller god var givet til kjenner i kjøtnen, tar der brøyda det til han som var oppenbæra over kjøtnen, så her var der bæra alexandrisk handrit er stola seg til, og enda, og i øynen handrit her som det er så, her som hatt det er,
Här som det var här ständer han, men det är Alexanders handrit. Handriten är handriten upp i Byzantium, det säger god, Theos. Och det är, vad du, Guds ord är höjlagt, det giv jag god. Det är att vi gör inte vi det som vi vilja. Men här nere i Alexandria, här är alltså handrit som det ser ut som han som var given till kännare kjötnen. Men tar det kannat här vid luppe och mikroskop och allt det där. Under mikroskop. Och tar suttja till att krullan hever ver här och i mine. Ankur skavna borstor. Minns om det var i Sinaiticus eller i Vatikanus handriten. Och så detta var allt sammalt futjendar av Jesus och i Alexandria. Det var futjendar, det tror inte, det var inte sanne kristner. Det kun luknast vi avfrälsta präster som damer bättre Platon och Sokrates och allt det här. Och Nietzsche och Freud. Som filosofer, du vet. Ja. Og tro ikke av jomfruføyngene. Tro ikke at Jesus var giten av ordentlig, altså at goder hans er feir nå i. Og tro at Jesus var en goder. Jesus er en goder og feir noen andre goder. Det er tro gnostikerne. Men vi vet at Jesus er god, men feir er også god. Og hele anden er god. Og tar tro ikke til sammans er jo god. Ikke tror ikke god der. Ja. Og til oss i omkring av oss nere gnostiske handritten der i Alexandria, og i Johannes 8:18, her stender tja tøymund. Hin øynborne god. Hin øynborne god. Det blir slik til. Altså, Jesus som god er ikke, han er omgang til føtter som god. Han er evig god. Han var føtter inn i henda heim som menneskesåneren. Og ta han ble føtter som menneskesåneren, ta kom god oi honom. Men god er omgang til føtter. God kan ikke føast. Nei. Så det er fullständigt bort vi. Og det er bare 8 handrit. Jeg tar om 44 tar funnet i Alexandria. Og tar om dama da. Kanskje hetta det retta. Og tar av 8 handrit da bidja. Og tar kvar det og omkra bøyblir i det. Så langt ut i der. Nei. Jeg har King James. Jeg har en feila fria bøybel. Stål jo av hvert år og her. Og jeg lever ikke av brei i øyne, men av kvarjon året Guds. Kvarjon året som utganger ut av Guds munne, lever jeg. Halleluja. Hver som året la minne, på en framanna. Og himmelen og gjør skulle genge under, men årene som er skulle ikke genge under, sier Jesus. Og Salmur 12, 6-6, årene til Herren er skuirår. Ja. Årene til Herren er skuirår. Halleluja. Skuirår. Det stender i Salmon, every word of God is pure. Det stender i Salmon 19, alltid bestemt. Every word, hvert år, Guds er skurst. Og det har vi ofta forklaret for at være skurst, altså, det er en tøying av det enske årene pure, det er mer enn clean. Clean er rønt utan noe.
pure, ta det væri jokken eld, altså det rønt utan og inni i bottnen, inni i tjattnene, det alt rønt. Skurst, SKURT. Åren til herren skuirår, Salmer 12, 6-6. The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord. Thou shalt preserve them from this generation forever. Årene til herren skuirår, som silver rønt og i øynene brasslån av gjør, skurga i tjeiferer. Tu skalt være teg, o Herre. Tu skalt varvøyda teg fra hesi at ever. Teg vard i jokken atlar atter, herrans skuire år. Det er ikke magisk ved hebraiskun og griskun. Blir det til å si og ting av griskun og hebraiskun, så blir det til å si det av enskun. Særlig at ta nu King James-bibelen kom ut ta i engst vær og i sånn hatt. Engst så rævlig årarukt. Her latinår, her griskår, her franskår, her angliskår, saksiskår, norrønår, her tyskår. Man sier det at i føreskon jo 32.000 år, det var for 20 år siden, da visste jeg at det var 32.000 år av førskon. Hikker man i engst, så har jeg hørt alt fra 130.000 til 500.000. Som andre på hvordan du definerer det. Det hakste tallet 500.000 av førskon 32.000 år. Så det at jeg var smøy enn jeg holdt 30 år til jeg har tøyt King James. Med 30, middel 30 og 30 år. Og langt ur uslenskun og svenskun. Og smøya kort sveise år saman. Jeg var simpelthen just år. Men hva merker det her? Ja, du hykker etter hver en lia av deg. Du hykker etter hver en lia av deg. Ja. Og så leser du, så tøyer du det som stender. Du har det det, og det, og det. Og så det nekka. Og det det som det er. Det ikke bare akkurat, man kan ikke vite. Jo, man kan vite. Det akkurat det som stender. Det det som det er. Så det årene i Bibelen, de løser noen ting. De løser noen ting som andalig. Og så sier det, man, gåve til bøkstaven dreper, ande giver liv. Jeg har hørt andan, jeg skal bare, jeg tar ikke mannakotten der inn og leser okkur litt. Jeg vil ikke vite mer. Jeg tror blåster. Jeg tror slett ikke andal en gang. Jeg vil ikke. Hvor skamma det av. Bøkstaven dreper, det i botten og grunn hvis du fylger lauen uten å være frelstur. Det i botten og grunn til. Men du frelstur, så du føtter av Guds år. Giten av Guds år, du mæter dagliga Guds år, du svør Guds år. Ja. Og anden han mæter til, han mæter det ikke utan året. Nei. Hvordan varst du nekka som helst God? Du har lært det fra Bibelen. Hvordan kan du løyte av nekka som du varst God? Du lest i Koranene, og i Bhagavad Gita, og i The Book of the Dead, og et eller annet sår svass. Nei, du lest i Bibelen. Hvis du har nekka en sannløyga om God, så du lest i Bibelen. Ja. Så løs kjenner du andaligar vereløygar som du kan oppleva. Sjåvande skal du gengå ut om en andelig vereløygar for å være livande. Det har vi omgått i avnokta. Det har vi alltid sagt og alltid prætika. Jeg har prætika seg andelig vereløygar og realiteten her sørste 8 årene.
Det var et øynekvør som lurt etter meg. Ble jeg bare jøkken alle hjemme sine. Ja. Nå som det stendet til Jesaja 32 at tar skulle slå røtter og negra og bære avvøkst i erva. Slå røtter og negra og bære avvøkst i erva. Avvøkster andans. Røtter til å fære inn til å være rådfester, til å være fast, til kunnløyge, at det egentlig året og anden. Men hva er det først? Røtter. Du kanst ikke bære avvøkst utan du har røtter. Ikke tre bære avvøkst utan du har røtter. Du skal slå røtter først. Du skal ta året på plass. Det er viktigere. At ha året på plass er det viktigste. Og hva er så andligt liv? Jo, det er egentlig å skilje året rett. Og øye til tingene som året taler om. Først og fremst Jesus. Og holde andan. Andans liv. Andans avvøkster. Andans gaver. Guds visdom. Guds lærer. The doctrines of God. Ja, Bibelen tar seg nek om Guds lærer, til nek som spottar til og flennet til og fullstendig skikk alle Guds lærer fra seg. Les Timotheusbrevene og Titusbrevene. Og ikke hvor så ofte at du leser her doctrine. Først Johannes brev. Om einhver sinter, det var til å vike fra og ikke være verande i Guds lærer Krist, så hever han ikke god. Guds lærer Krist til sannløgjen, til rødt og tingene. Dup. Til rødt å lære han om han, til rødt å lære han om god, hver han og hver han ikke er. Først og dumt her, så kan du spela så andalig du vilt. Du kan få opp til 4 hver morgen å bia. Du kan fasta 2 dager om vikene. Du kan gjøre 30% av din inntøk. Og du kan skjenke, jeg var ikke kvett. Sett jeg glei. Det er lykka fort. Du er utenfor sannløkken, og du vil ikke holde andan. Du vet ikke hva andan du hever. Jeg vet ikke hva andan du vil ikke holde andan. Vi er sånn. Så disse tingene, det som jeg vil si at disse tingene, genga hånd i hånd. Hånd i hånd, år i anden, genga hånd i hånd. Jeg har omgående hørst, eller se nekran gauan, viverande gauan, og stabilan, ruikan, talaran, prætikoman, eller grøyngar evangelist, jeg har hukt etter alle møveligen, som ikke øysene vel og virkelig grundfester i Guds åre, og i hvert Guds år lærer, han vøyd, det er ikke ting som du kan ikke, det er ikke ting du kan spørre han om som han ikke hever et vel begrunnet og grøytelig svær oppa. Ja. Vi kunne ikke være avvidende. Vi kunne ikke være avvidende. Ja. Fyrra Korinther 8:30. Men av honom er det tid i Kristi Jesus, som av god gjørdur okkon visdomur, og rettvise, og halkan, og enderløsing. Fyrir at samsværande som skriva stendur, han som rausar sær, let han rausa sær, og i herran. Amen.